Dere, hva er det vi fôrer guttene med? Jo, det er drager, dinosaurer, monstre, superhelter, riddere fra middelalderen og kaptein jævla dyre billetter i bord på Overprishotell, Kristiansand Kabelsatan. Hva er det flere som har vært der? Det er ikke én ting vi fôrer guttene med som faktisk finnes. Det er en logisk brist ved hele opplegget. Så jeg har tenkt litt på hvordan hadde det vært hvis vi ga gutter litt realistiske leker. Hvis det var liksom gutten min, her har du en ny superhelt, han er jo hverdagshelt, og han heter Jan Erling, og han vant årets ildsjelpris under idrettsgalla i 08. Ja. Og han er helt rå på dugnader. Ja. Og på fritida så er han nattera. Og når du løfter opp refleksvesten hans, da kan du trykke på en knapp, og da sier han, skal vi se å komme til en løsning, folkens. Den kan du leke med. Og så har mamma tatt dette parret her, Ken og Barbie, og gjort det litt mer realistiske. Så mamma har tatt og skrapet litt av håret til Ken, for forfallet begynner tidlig, gutten min. Og så har mamma laget kulemage, for Ken er periodedranker. Og så har mamma tatt Barbie her, og klippet halvparten av beina, for du kommer aldri til å treffe en dame da beina er ute 70% av kroppen. Og hvis du ser på puppene til Barbie, ja, sånn ser pupper ut på damer i cirka 8 år. Og de gangen du ser sånne pupper, så kommer du til å være så full at du ikke husker engang. Og så får du en sånn en gravid, og så får hun barn, og så spiser hun av puppene så de ser ut som raksakker. Ja, sånn som du har på beina, ikke til.